man bare hvor lenge er det betyr. Ja, bare kom hit. Hei alle sammen, velkommen til språklabben. Nei, jeg en språklabben I Serbia, dialog, og vi får snakke litt om hva synes dere at det vanskelig med norsk? Det... Uttale ganske norsk, ganske vanskelig for meg, ja. Hvor du fra? Jeg kommer fra Polen. Hvor lenge har du bodd I Norge? Over et år. Ja, og du? Jeg bodde her I 7 år. Alt I alt. Lang tid. Det det. Men, hva gjør du her? Jeg jobber som sykepleier på en hjemmetjeneste på Tosen. Og jeg synes også at uttalelse I norsk vanskelig. Spesielt med de bokstavene som Ø, U, Y. Har du kanskje i polske språket, dere har ikke de vokaler? Grammatikk ikke så lett. Grammatikk ikke så lett. Men vi har sj, Men ikke i, ikke ø, ikke sant? Ikke de vokalene. Nei. Men hva med meksikansk? Det finnes de vokaler som ø, i, nei. Hvor mange vokaler har dere? Vokaler vi har på spansk? Fem. Ja, med... Samme som I serbisk? Jeg tror det. Jeg sikker ikke med norsk vokaler. Jeg tror det veldig vanskelig for å si. Ja, men jeg prøver med det.